Bak meg her så har jeg et bilde av Andromeda-galaksen. Det er en spiralgalakse som ligner ganske mye på vår egen galakse, som vi kaller Melkeveien. Men hvordan vet vi det? Ja, hvordan får vi informasjon om samfunnet rundt oss? Eller om verdensrommet, for den saks skyld? Jo, det skjer mye gjennom stråling. Alt vi vet om verdensrommet, det vet vi gjennom stråling. Og for å ta et bilde da, med vår egen sol og planeten vår her. Jorden, men dette her er bare en skjematisk modell, kan du si, fordi sola er vanvittig mye større enn jorda, sånn som det ser ut her, og avstand mellom dem er også mye større. Men for å illustrere, sola sender jo ut masse lys som driver fotosyntese hos planter på jorda. Men også, sola sender ut partikler. Du ser kanskje her noe som vi kaller solvinder. Altså, den spyr ut partikler. Det kan være protoner, nøytroner, elektroner, heliumkjerner. Ladede partikler, altså partikler med ladning. De vil møte jordens magnetfelt og strømme inn her mot nordlige pol og sydpol. Og gi nordlys når det brenner opp i atmosfæren vår. Så det er et eksempel på at stråling, ja, det kan også dreie seg om partikler. Men hva er egentlig stråling? Ja, vi skal få en liten definisjon. Det er altså energi som sendes ut fra en strålingskilde i form av bølger eller partikler. Bølger da, ja. Det er det vi skal snakke mest om, og det er da elektromagnetisk stråling vi snakker om. Og eksempler på det, det er sollys, radiobølger, mikrobølger, altså det vi finner i mikrobølgeovnen vår, og varmestråling. Også UV-lys, som gir oss brunfarge. Partikler, ja, elektromagnetisk stråling har også partikkelegenskaper, som vi skal komme inn på litt senere. Og protoner og nøytroner fra radioaktive stoffer, det blir jo kalt radioaktiv stråling. Og kosmisk stråling, ja, det kan være atomkjerner eller elektroner som sendes gjennom rommet i høy fart fra enten en stjerne som har eksplodert eller noe annet. Elektromagnetisk stråling er det vi skal snakke mye om, altså. Eksempel på elektromagnetisk stråling, ja, da har vi lys. Og lys, det er jo en liten del av det elektromagnetiske spektret. Det som er synlig lys for oss mennesker, ja, dyr kan kanskje se andre deler av det elektromagnetiske spektret. For eksempel kan jo ugler se varmestrålingen som kommer fra små mus, slik at de kan jakte på dem i mørket. Men når vi snakker om lys, så er det det vi mennesker kan se, som vi snakker om altså. Hvor har vi elektromagnetisk stråling? Jo, overalt. Selv i helt mørkt rom, så er det jo en viss temperatur. Og når du har temperatur, ja, så stråler det også ut elektromagnetisk stråling. For eksempel da varmestråling. Hva er lys? Hva er elektromagnetisk stråling? Fotoner er navnet det har fått. Men vi kaller det gjerne bølgepakker for å forklare litt. Fordi når vi skal forklare lyset fysisk, så sier vi gjerne at det er små enheter av små bølger. Og at lyset opptrer på den måten. Så bølgepakker, ja, ikke la deg forvirre av det navnet. Du vil nok møte ordet fotoner ganske mye oftere. Lys har den egenskapen at det ikke trenger noe stoff å gå i. Og det er jo en partikkelegenskap ved lys. For det vi vet ellers om bølger er jo at det trenger noe stoff å gå i. For eksempel bølger på vannet. Hvis vi ikke har noe vann, så kan vi ikke ha en vannbølge. Men elektromagnetisk stråling kan gå i tomt rom. Og da har det en konstant fart. Du vil alltid se at farten i tomt rom, det er 300 000 km i sekundet. Og det er litt over en milliard kilometer i timen. Det er meget raskt. Men hvis vi sender lys gjennom andre medier,
ikke tomt rom altså, så vil hastigheten være litt lavere. Jo tettere det mediet er. Så vi sender lys gjennom vann for eksempel, så vil hastigheten være litt lavere, og sender vi gjennom glass for eksempel, så vil lyset være, ja, ha en litt lavere hastighet, men det vil du få oppgitt hvis du skal regne på det. Så bruk alltid dette tallet her, 300 000 km i sekunde, med mindre noe annet er oppgitt i en oppgave. Så vi nevnte at lys har både bølge- og partikkelegenskaper. En partikkelegenskap det er jo at lyset ikke trenger noe stoff å gå i. Og en annen ting er jo at lyset det treffer jo en vegg på ett punkt. Altså hvis vi har en lyskilde som en lyspære som lyser opp et helt rom, så er det så snakker vi om enkeltfotoner som sendes ut i alle retninger. Og en bølgepakke, et foton, vil altså treffe en vegg på ett sted. Mens det vet vi om en bølge, at hvis vi har en bølge på havet som treffer en kystlinje, så vil den jo treffe kystlinjen ikke bare på ett punkt, men over en viss strekning. Fordi bølgen vil alltid ha en viss utstrekning. Ja, hvis du synes det var vanskelig, så du finner mer om det i fysikk. Og der får du det. Der kan man bruke mer tid på det og få det bedre forklart. Men vi skal vite at det lys det har både bølge- og partikkelegenskaper. Jeg kan gi et eksempel på bølgeegenskap også. Det er jo regnbuen. Da ser vi at lyset det deler seg opp i forskjellige farger. Fordi lyset kommer inn i vanndråpene i regnet, som alltid er der ved en regnbue. Og det brytes inne i vanndråpen. Og de forskjellige bølgelengdene til lyset brytes på litt forskjellig måte, så derfor så ser vi det som en regnbue. Og det er noe vi kjenner fra bølger. Og interferens er også et fenomen som, ja, som er en bølgeegenskap som du kan komme mer tilbake til i fysikk.